Skal dere være til Bryne og Obos-liga-oppgjøret mellom Bryne og Raufoss? Går inn i midtbaneleddet. Kordiosi Somesi settes på benken. Ryan Lee Nelson ute med skade, og da får vi slik at midtstopper Sondre Nordheim, han trøbler litt med kroppen, og derfor så er det slik. Fra Gørlis, det godt slått inn, og der sitter det allerede for Bryne! Og det Sjur Jonassen da, som sender den i føringen. Så til traktorene på stadion. For dette er det Bryne-fansen vil se. Et Bryne-lag som bestemmer seg og går rett i angrep her med scoring. Det er jo et strålende innlegg. Han får det veldig enkelt der også da, Sjur Jonassen. Får lite hjelp i egen målgård der. Stopp mot Jonassen ut fra Hai, så kommer skuddet der fra Duarte Moreira. Ja, sett han prøve seg derfra på et bil. Nå kommer Raufoss i en ny bølge. Og Lyne får denne Husta, kommer til skudd da. Det er nok en avslutningsmulighet for bortelaget. Seire, fire uavgjort og tre tap. Solide på fremmed gress. Det Lynum skal skyte, men så den blir enkel for Spiridonov. Ja, det en fin ball. Så da. Kan det komme til avslutning? Det kan de, og den flakker litt i lufta. Da blir det litt mer problematisk for Spiridonov. Ferdigheter en mot en, Moreira. Kryger. Ja, se på dette. Og så plukker Bojancic opp den, og den går et lite stykke til side for mål, men plutselig så er han der, Sanel Bojancic. Fagernes. Og Nordby, ja, det nydelig lagt tilbake. Se på Raufoss, den fotballen de spiller her nå. Nyland Ørsal, ja. Det er blitt scoring. Dulande. Så da med Gørlis, han... kommer seg til innlegg. Først er det Skriven da, som bare går, og setter den langt utenfor der, Alfred Skriven, men det i hvert fall Magnus Fagernes og Adrian Hansen. Han har en god skuddfot, velger å passe Fors mot bakerste, men der Spiridonov. Det solid keeperspill, fortviler der Fagernes. Så da, Gørlis med innlegget mot Moreira, heller tilbake, ja, fra Haruna. Så skjer det nå inn i boksen. Der kommer Skriven. Men Lauli, han får kontroll. Ja, vært forutsigbar. Så smeller det. En gult kort der til Lynum. Ja, så bryter Haruna. Ikke med seg mange her nå, Fagernes. Titter opp og ser hvor Hustad befinner seg. Får slått inn også. Ja, det et bedre innlegg i hvert fall for Raufoss en del. Lærlig å komme seg tilbake. Så hadde han høy puls og ikke helt oversikten. Det er vel et klart gullkort til Aksel Kryger. I tommel opp, skjønner det selv. Levanger er annullert. Så da... var det ikke himmelen alt for lenge. Inn fra Fors. Moss leder altså stadig 2-1. Litt ivrig der altså, Spiker. Takk om disse tre poengene. Her kommer Robert Undheim. Ja. Kommer til en avslutningsmulighet der, lagkapteinen. Pipes nå voldsomt, og der blåser matchen av Bryne. De kan juble. Sjur Jonassen blir matchvinner.